Kort forelesning i begynner 15 serverdrift som jeg la ut på Facebook for 17 minutter siden, som er på møte halv ett. Siden jeg ditcher dere, så skjønner dere at det er viktig. Jeg kommer tilbake kvart over ett, så tar vi en full time om sikkerhet da. Så det vi rekker på 14 minutter eller 13, da, siden jeg tørrprater så veldig, det er å prate litt om mobbingen. Og så får vi se hva vi får gjort. Så la oss først bare ta opp obliggen, så der skal vi altså... Først så tester dere ut litt ferdigheter om DNS-oppslag, bla bla bla. Og så kommer det til punkt 3, som er liksom jobben her. Hvor dere skal holde på med Daniel Bernstein sin DNS-implementasjon. DNS-cache, det har dere fått til, det vet jeg, nesten alle sammen. Og så skal vi installere to autoritative navnetjenere, TinyDNS og Bind. Og så gjør vi alt sammen på én maskin. Så vi har altså tre DNS-tjenere, DNS Cache, TinyDNS og Bind, som alle sammen skal kjøre på samme maskin. Og hvis de kjører på samme IP og på samme port, så går det ikke. Derfor så skal vi ha to IP-aliaser, sånn at vi til sammen har tre IP-adresser. Og så sa ikke jeg så veldig mye spesifikt om hvilke som skulle bruke hvilke IP-adresser. Det har jeg nå oppdatert opplegget med, så nå står det i hvert fall her at TinyDNS skal kjøre på det første IP-aliaset og Bind på det andre. Grunnen til at jeg ikke vil at noen av de skal kjøre på hoved-IP-en, den som maskinen egentlig har, det er selvfølgelig at potensielt så kunne DNS Cache vært en offentlig tjeneste. Vi har valgt å kjøre DNS Cache bare på localhost, men hvis du hadde kjørt den som en public tjeneste, så ville den brukt opp den IP-en. Så den IP-en er egentlig ikke tilgjengelig. Det er bare de to aliasene som er det. Og så er det litt sånn om ressursdata sånn nedover her, og da må vi bare huske på det at vi har bare én maskin vi. Det er den eneste vi kan legge inn ressursdata for. Så vi skal legge inn ressursdata for selve domenenavnet, og så for et underdomene som var knyttet til brukernavnet vårt. Og vi har bare de tre IP-adressene. Så det er liksom ikke så innmari mye å spille på her, og hvilke av de tre IP-adressene du bruker og sånn, det er ikke så farlig. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå var å gjøre noen feil. Det er alltid lærerikt. Så digg db.no. Ja, vi ser at det er localhost som svarer. Supert. Så for de som har tuklet med resolve.conf, så skal det se sånn ut altså. Du skal ha den som peker til DNS cache. Hvis du gjør feil her, enten skriver en feil IP-adresse her, eller DNS cache ikke virker, og du har slått på den IP-adressen der, så slutter det meste å virke. Og en fin måte å registrere det på er at innlogging med SSH går veldig tregt, for eksempel. For SSH gjør masse DNS-oppslag når du logger inn for å sjekke om du er den du gir deg ut for, og så videre. Eller den gjør ikke masse, da. Den gjør et par. Så det andre jeg sa at vi kunne gjøre hvis vi lurte, det var selvfølgelig å ta netstat minus ANP, A for alle, N for numeric og P for at du skal få ut prosessen. Men hvis vi ikke grepper, så blir det en veldig lang liste. Du kan si less hvis du vil, og med litt mindre skrift så får du frem det du vil. Men siden vi vet at det kjører på port 53, så går det som regel bra å bare gjøre sånn. Og vi ser her at, riktig nok med et litt linjeskift, men DNS cache er den som kjører, og den lytter på localhost. Så ser dere at det er både oppgitt TCP og UDP. Det skal vi ikke bry oss noe om. Så nå skal jeg gjøre den første feilen. Er det bind 9? Ja. Og det her virker veldig... Obliggen er lagt opp sekvensielt, så dere skal gjøre dere ferdig med TinyDNS og så begynne på bind. Mange glemmer det. Hvis vi nå tar en netstat minus ANP grep port 53, så ser dere at det ble en fryktelig lang liste. Og named, altså det er også prosessen, navnet til bind. En navnetjener, ikke sant? Name daemon. Den lytter nå på alle tilgjengelige IP-adresser. Så den lytter på stjerne, hva som helst, så 240, 160 og 200. Og den har vel også lagt seg over DNS cache på localhost.
Og det er fordi at den sier at den skal lytte overalt. Men foreløpig nå så skal jeg late som ingenting her. Tail etc. Password. Og vi hadde den der. Så vi skal bruke TinyDNS. Bin false, var det ikke sånn? Der har vi den brukeren for TinyDNS, og så skal vi... Nå har vi liksom installert bind, og så har vi ikke... Vi har helt glemt at vi har gjort det. Det er litt av poenget nå. Conf, den tar altså kontoen. Det er den der. Logge kontoen. Og så etc. TinyDNS. IP-en. Ja, den sto nå her i stad. 158, 38, 78, 160, 200. Ja, vi tror det. Hvis vi lurer, så kan vi ta en sjekk. ifconfig. Der har vi en 38, 74. Og der hadde jeg flaks, for det her ofte jeg ikke husker. Så nå har vi altså kjørt den der, konfigurert den opp, sagt at den skal lytte på det første IP-aliaset. Og så husker dere at for at den der skal bli fanget opp av Daemon Tools, som starter prosessen, så må vi lenke den opp i ETC service-mappa. Så... Nei, tre. Sånn. Så der ser vi at i ETC service-mappa så har vi en hel haug med symbolske lenker, eller i hvert fall fem. DNS cache som vi lagde tidligere, og den nye tiny DNS. Så i prinsippet nå så skal dette være oppe å kjøre. svs.dot service TinyDNS. Ja. Ja, flott. Ofte da, så vil du få en konflikt med bind. Hvis dere får det, så vil du se at den står 0 hele tiden. Eller 1 sekund. 0 og 1 sekund, vekselvis. Nå henger nettet mitt litt rann. Eller det henger veldig. Ah! Der ja, tusen takk. Men for å være helt sikker så skal vi altså gjøre det som er anbefalt. Vi skal deaktivere bind. Eller vi skal stoppe den. Og så kan vi ta en netstat, og vi ser at der har vi TinyDNS som lytter på 200, og så har vi bare DNS cache og DNS cache. Sannsynligvis så ville dere fått problemer hvis dere ikke hadde husket å slå av bind. Men det beste er å vente med bind helt til slutt. Og så må dere konfigurere bind riktig, og da står det i den tipsfilen min at dere må passe på å endre listen on, ikke sant? For at den skal bare lytte på en IP-adresse, ikke alle IP-adresser som er tilgjengelige på maskinen. Hvor var det den da? I root, var det det? Her har vi det tingene vi holder på med. Og dere husker at TinyDNS, den bruker bare de kommandoene der for å legge det til. Så hvis vi, det vi må begynne å tenke på er hvilke ressursdata trenger vi. Sånn som læreboka, og den sier at du trenger to navnekjennere, og det er helt riktig. Det er krav i DNS, og så trenger vi i hvert fall hosten. Så vi kan jo prøve. Og hvis dere bare skriver add ns, sånn som det der, så får dere selvfølgelig not found. Og det er jo ikke helt selvfølgelig, for vi har ikke snakket om det. Men vi skal snakke om det når vi kommer til scripting neste uke. Men trikset er i hvert fall å sette en skråstrek, en punktum og så skråstrek foran. Og punktummet det er da stien helt til mappa, så du kunne også bare gjort... Hvis du har lyst til å skrive mer, da. Sånn kunne du holdt på. Men ok. AddNS. Og da skal vi ha siden NS, så er det for lpc160imolle.no. IP-adressen 158-38-74. Og da må vi huske på at det er de to aliasene og 240 for min del. Og da kan dere se på data hva som er lagt til der. Det er jo ikke så veldig spennende.
Det der er bare den formatet den lagres i, og du avslører at det er NSV, den der A-en der. Ja, add host. Hvordan ser det ut? Jo, det er akkurat det samme. Og da blir det litt kjedelig, for den hosten vi skal legge til, det er jo bare den der. Og så bruker vi hoved-IP-adressen vår. Og hvis vi tar en katt på data nå, så ser vi at nå har vi fått en ny linje med likhetstegn foran. Og hvis vi skal legge til da underdomene, så skal dere få til å prøve det selv. Og så får dere sikkert en feilmelding, og så må dere klare å løse det. Og så står det i læreboka, kjør make. Og det gikk jo ikke så bra. Egentlig så trenger vi ikke make, men siden det er det læreboka sier, så skal vi fortsette å bruke det. Så da installerer vi det bare. Og da ser dere at det eneste den gjorde var at den kjørte den TinyDNS-datakommandoen. Det kunne vi jo klart å gjøre uten å bruke make. Men poenget med make er at den har den muligheten til å bruke make-filet til å sjekke om den trenger å gjøre det. Den ser om ting er oppdatert eller nei. Så du sparer deg litt. Dette er ikke noe kurs i make i det hele tatt. Men det ligger en make-fil der som er lov til å åpne en teksteditor og se på logikken hvis man har lyst til. Gammelt verktøy for å kompilere kildekode. Så da i prinsippet så skulle vi kunne spørre da 158-38-74-200 om lpc160himolde.no. Det gikk jo veldig fint, og vi ser at den er snill og gir oss authority section i tillegg. Og det er egentlig ikke noe mer å gjøre. Det virker, ikke sant? Det er ikke verre enn det. Men legg merke til at de her to navnetjenerne da, i det formatet som TinyDNS bruker, så heter det ANS og BNS og sånn. Og da er det egentlig fint hvis dere bruker de samme domennavna i bind da. Siden det skulle være to kopier av hverandre, så at dere bruker de samme navna på navnetjenerne der. Og ja, i bind så er det ikke så mye å gjøre. Du kan ta utgangspunkt i den filen som står i læreboka, eller du kan kopiere localhost. Og alle de rare tallene som står, skal vi se, kan du ta det opp veldig fort. Men nå er det snart møtetid her, sier jeg. Bind, db, local. De tallene her, de står faktisk beskrevet i læreboka, tro det eller nei, så jeg skal ikke gjennomgå det nå. Og så står det da en annen måte å skrive den her serial, som er et løpenummer på zona, som er basert på dato, som er veldig vanlig å bruke. Det er ikke vanlig å ha et løpenummer som går fra 1, men du bruker datobasert i stedet for. Og det var det jeg rakk, før jeg må ta en pause, og så sees vi igjen 12:15, hvor vi snakker om sikkerhet.